Ja, velkommen til Ørlingsjø. Vi skal se litt mer på å lage bolter og gjenger med en bestemt vinkel på gjengene. Og med en stigning vi bestemmer. Så vi bare starter opp Ørlingsjø. Og nå er det jo sånn at her i Ørlingsjø så kan vi skalere opp størrelsene eksakt, eller til den eksakte størrelsen vi vil ha, så vi bare tegner i den størrelsen som er hensiktsmessig å tegne i. Og da kan vi si at vi vil ha 40 lengdeenheter imellom hver topp på gjengen, og så kan vi ha 55 grader helling på gjengen. Helling på sidene på gjengen. Så begynner vi bare med å sette ut et punkt. For eksempel der, og så selekte pointet. Og siden vi skal ha 40 imellom hver gjengetopp, så tar vi justerer punktet her med å skrive minus 20. Minus 20, trykk enter. Så får vi flytte den så at vi får en eksakt posisjon på minus 20 på der. Så speiler vi da etterpå, så at vi får likt på begge sider, og dermed så får vi jo 40 lengdeenheter mellom hver gjengetopp. Vi lager der bare en enkel profil med 3 punkter. En her nede, i bunnen, og en på toppen og sånn. Men når vi nå skal ha 55 grader helling på sidene på gjengen, da, så må vi da bruke denne vertex-knappen og så direksjon, så kan vi lage en retningsvektor som går 55 grader her i frontvinduet. Velge frontvinduet er valgt som standard her nå. Men altså blir jo 55 grader her sett i frontvinduet. Og det skriver vi bare 55, klikker. Da har vi kalkulert den retningsvektoren. Og nå er det sånn at vi vil ha den punktet som vi skal sette ut nå. Det vil vi ha sånn at det kommer der x er lik 0. Og vi begynner fra et punkt som står på x er lik minus 20. Og for å kalkulere den lengden da, det blir lengden på den skråningen der. Så da bruker vi kalkulatoren da. Skriver bare minus 20, eller altså, ja, om man behøver ikke å si minus 20, det går fint å bruke pluss 20, men vi kan jo sette minus 20, delt på 55 kosinus, altså kosinus til 55. Og da ser vi at det er det samme tallet som er her på x-verdien på retningsvektoren, så vi kalkulerte her i Ørlingsjø. Bare slik. Lik minus 34,86. Men vi har en retningsvektor der vi har positiv, ja, vi har en retningsvektor der x er positiv og y er positiv. Og da skal vi ha en positiv. Så vi skal bruke 34, ikke minus 34, men pluss 34,86. Ta med 4 desimaler, 34,8689. 86,89, sånn. Bare klikke. Og nå select vertex, klikker jeg på den nye der, så ser vi at denne x er temmelig lik 0.
Altså det minus 1,9938999 minus 0,5. Det betyr altså at det tallet der, minus 1,99, det skal flyttes 5 desimaler bak 0, altså 0,000000199. Så det er jo i praksis lik 0. Så da har vi det punktet da har vi altså fått en skråning på 55 grader der. Og siden vi kan bare bruke 3 punkter her på den profilen på gjengen, så kan jeg bare selekte punktet der, og så speile mirror horisontal. Så da har vi de 3 punktene som vi kan da bruke den og så lage den gjengen. Bare selekter vi den med klokka, sånn, eller mot klokka, det blir samme. Og så gå på rotate. Og vi skal rotere rundt X. Profilen er tegnet i XY-planet, så da roterer vi rundt X. Og vi skal bruke point, Origon point, 000. Du kan få copy og make face, og så må vi kalkulere hvor langt vi skal forskyve oss langs Z-aksen for hvert step vi gjør. Og vi kan dele inn den sirkelen i 72, og da får vi 5 grader imellom hvert step. Så da deler vi den bredden på gjengen på 72, så får vi det tallet som vi skal sette inn her på move on axis. Bare bruk kalkulatoren igjen, og så skrive 40 delt på 72. 0,55. Og det er det tallet vi skal skrive inn der. 0,55. Så. Og 5 grader imellom hvert step. Og høyreklikk på rotate og repeat. Vi kan ta 6 omdreininger med gjengen, og da blir det 6 ganger 72, 432. Så. Da har vi fått laget den selve gjengen da. Det er jo bare en overflate da, så vi må lage ende her på, og da må vi triangulere imellom, vi lager 2 sirkler på hver side av gjengen, og så triangulerer vi mellom punktene da. Og da har jeg laget 2 nye funksjoner for en sånn hjelpefunksjoner for å selekte vertexer. Da kan vi begynne på slutten av gjengen der, og så selekter vi alle de punktene som ligger på langs den siste runden med gjengen. Altså de endepunktene der, de selekter vi. Og da bruker vi den nye funksjonen her. Select every n vertex, og da selekter vi every minus 3 vertexer. Det betyr altså at vi går baklengs. Vi går fra slutten av lista, og så forover. Med minus 3, altså for hver seleksjon av punkt. Og så bruker vi bare from last, og vi skal selekte 72 punkt. I og med at vi har delt inn sirkelen i 72. Da fikk vi selekte de punktene der, og så kan vi bruke den andre funksjonen her for å show selected vertex indices. Nå kan vi se, hvis vi nå klikker på den øverste der, så ser vi, blir det markert med sånn gul farge her i tegningen, hvor den vertexen ligger. Da kan vi sjekke hvilken retning det her går i. Nå kan vi ha en sånn prinsipp at vi går mot klokka. Så er vi aldri i tvil om at det var mot eller med klokka vi skulle gå. Altså, nå gjelder det jo egentlig ikke noe sånn mot med klokka her i tredje verden, men når vi ser det i en spesiell
vinkelen, så kan vi si at vi likevel kan bruke det begrepet mot klokka, eller med klokka. Så når vi nå ser det her i høyre vinduet her på øverste høyre, så ser vi at seleksjonen av punkter, den går da med klokka. Ja, nå virker det som at det var selektet et punkt der, skal vi se. Ja, jeg tror jeg tar gjør den seleksjonen en gang til, skal vi se. Every and vertices minus 3, 72, og promlast. Sånn, ja. Show select vertices. Ja, der. Sånn, ja. Ja, det går altså med klokka her da. Vi kan rotere, eller reversere lista. Så, men da må vi rotere lista litt nedover da. Sånn. Og vi må starte begge settene med punkter som vi skal triangulere mellom. De må starte på samme sted. Nå er den øverste elementet, det står på toppen der, og det går mot klokka nå. Sånn, ja. Ok, da er den grei. Save den lista der med selekte punkter, og så går vi på Tool C, triangulate to path, og set path 1. Kan vi også se at endpoints 72, ja, det var 72 punkter, det stemmer. Så da har vi fått sett den, nå husker jeg programmet hvilke punkter som er valgt for path 1. Lager vi en sirkel, og så selekter vi ytterpunktene, randpunktene på den sirkelen som path 2. Går vi bare tilbake på Tools og Make Vertex, og lager et punkt 0, 0, 0. Make Point, select denne pointet. Da har vi det punktet for sirkelen vi skal lage. Og radius på sirkelen vil bli den bunndiameteren på gjengen da. Bare select den punktet der, så ser vi hvilken radius vi har. 138. Selekter vi senteret igjen, og så Tools B, og så sirkel, og så 78. Var det ja, 138, Y. Så radius blir 138 da. Ja, ok. Tur med sirkel 138. Og vi skal ha 72 inndelinger. Skriv 72 der og press enter. Bare få satt det inn. Og så bare klikk her i høyre vindu da. Der, sånn. Når vi ikke lager den sirkelen der, kan vi select den sirkelen. Så kan vi flytte den på enden av gjengen. Bare huka for X, unnsjekk Y og Z, og så kan vi da bare dra musa her for å flytte den på slutten der på gjengen. Eller litt utenfor der. Sånn. Og vi kan klikke litt utenfor der, deselekte den, og så bruker vi nå den funksjonen her med select every and vertices, så nå går vi ifra slutten av lista, og så minus 1. For vi har jo skal liksom selekte hvert punkt på randen og sirkelen der. Og vi skal ha 72 punkt.
som blir selektet. Ok. Og så kan vi sjekke da retning, hvilken retning de går i nå, og hvor de begynner hen. Ja, vi ser vi har et senterpunkt valgt, så det skal vi ikke ha. Så det deleter vi, delete selected. Det punktet der blir ikke deletet, men indeksen blir deletet. Altså den seleksjonsindeksen blir deletet. Ovne refresh, og så ja, vi ser vi må rotere lista, for vi må begynne på toppen. Det første elementet, det må stå på toppen der. Det var da likedan som på den første patten vi sett. Så vi må rotere lista litt down da. Ja, da kommer vi høyere, da kommer vi opp, ja. Mer down. Ja, litt for mye. Der har vi det på toppen, ja. Og hvis vi nå scroller nedover, så ser vi at det går mot klokka, ja. Ok, men da skulle den være grei. Og vi har 72 indices der, ja. This list is changes, you want to save it, yes. Nå går vi på Tool C og Triangle 2-path og Set Path 2. Og så hooker vi opp i Connect and Fish Last og Go. Så da fikk vi laget den enden på bolten da. Bortsett ifra at vi må lage den et par face her manuelt, her på slutten her. Men det er ikke noe problem. Bare bruke Tool, Select Vertex, hooke opp i 3D-vinduet, og så triangulate, og så kan vi bruke 3D-vinduet her til å tegne de siste 2 facene her. Sånn. Og der. Sånn. Da fikk vi laget slutten der. Og nå kan vi lage den andre lage en endeplate her på den andre siden av gjengen. Da. Vi bare på samme måte da. Vi kan begynne med å selekte de punktene på begynnelsen av gjengen. Select, vi kan først deselect unselect all vertices. Så er vi sikre på at ingen vertex er valgt her nå. Og så select every n-vertices, så nå skal vi ha hvert tredje punkt. Vi skal ha 72, og vi begynner fra indeks 0. Da fikk vi selekte de, kan vi sjekke retningen på de. Den går mot klokka, ja. 72 indices, ja, ok. Da har vi den, og Set Path 1, og så lager vi en sirkel som er på andre siden her nå. Nå er det jo sånn at den funksjonen som jeg lager med, altså move, vi flytter jo den første sirkelen vi lager, den flytter vi jo helt på slutten her på en. Men den funksjonen er sånn at den lager bare en kopi når vi. Så det første punkt, den senterpunktet, det står fremdeles der, så vi kan bare selekte nå igjen. Der er det, ja. Og så lager vi en til sirkel. Og vi har jo allerede radiusen sett, så sirkelens inndeling 72 har vi sett. Så bare klikke her i høyre vinduet. Da vil vi lage en ny sirkel der. Og så kan vi select group, klikke til tredje vinduet. Og så kan vi flytte den litt ut, sånn at klikk move der, bare hooke opp et X, move på X-aksen, flytte litt ut der sånn. Og så klikk litt utenfor for å deselekte, og så kan vi
unselect all vertices, vi er sikre på at ingen vertices er valgt nå her, og så selekter vi de ytterpunktene på sirkelen. Select every n vertices, og nå skal vi ha hvert minus en punkt, før vi skal gå ifra slutten av lista. Og vi skal select 72 punktet. How many to select 72? Ok, ja. Kan vi sjekke retningen? Show selected vertices indices. Ja, vi ser den går mot klokka, men den begynner på feil sted. Den begynner her, og den må begynne fra toppen der. Så vi må rotere kanskje down, skal vi se. Ja, litt mer. Da, 2 til. Der. Owner refresh. Sånn. Ja, da har vi på select riktig rekkefølge der, ja. Var det var noe som, skal vi se, owner refresh. Nei, det begynner der. Vi skal rotere litt opp da. Der, ja. Sånn. Ja, det er riktig. This list is changes, you want to save it, yes. Og gå tilbake på pad 2. På tool C og triangulate 2 pads og set pad 2. Og bare klikke. Dermed så fikk vi laget en triangulering mellom gjengen og slutten av bolten. Og vi kan lage de 2 siste facene der manuelt. Her på slutten på gjengen der. Bare bruk den. Select vertex. Triangulate. Der. Hold ned shift. Der. Og der. Der var det ferdig. Ok, da har vi fått lage en bolt med gjenger også, men vi må jo ha litt mer bolt, altså ikke bare gjenger. Så jeg selekter den, for eksempel den der. Ja, vi kan flytte den litt sånn at den står på kanten av gjengen da. Jeg kan flytte den litt på X der. Litt ut igjen. Ja, der. Så når vi ser. Ja, litt til. Ut. Der. Ja, ok. Ja, vi kan gjøre det på andre også. Flytte den litt inn der. Så vi har den på. Ja, ok. Der. Nå kan vi ekstrakte den. Ja, vi kan ekstrakte den for eksempel med 40, samme distanse som mellom 2 gjengetopper og delete search. Sånn, og så kan vi nå skalere den opp litt, så får vi skalere Y- og Z-aksen litt opp, sånn at vi får den til å bli like stor diameter som ytterdelen av gjengen. 1,1 eller 1,05 kanskje. 1,05. Huka for seleksjon. Og scale. Så har vi skalert den opp, så at den kommer sånn her. Og så kan vi jo bare ekstrakt
mer her, sånn at vi får en lengde på selve bolten. For eksempel 200. Sånn, ja. Og vi kan bare lage en sånn enkel bolt med rundt hodet her. Per litt dårlig tid her nå, så vi bare lager en sånn enkel rundt hodet her nå. Kan vi bare duplicate, selected face, og så skalerer vi den seleksjonen nå. Y og Z, X 1,0, og Y og, vi kan skalere bare Y og Z litt opp. Seleksjoner. Skalerer vi bare opp så mye vi vil for å, ja, sånn, ja. Det skulle vel passe bra. Og så kan vi bare ekstrakte litt, da. Ikke huka for delayed search nå. Kanskje. Og ta for eksempel 50. Sånn. Ja, litt mer kanskje. 100, og så da 100. Sånn. Ok. Ja, men det har vi. Da har vi en brukbar bolt, ja. Ok, det var det jeg ønsker å vise for denne gangen. Det var altså de 2 nye funksjoner her. Select every n vertices og show selected vertices indices. Det er veldig fint for å jobbe med indekser, da. For eksempel hvis man selekter de vertexene her nå, så kan jeg studere de litt nærmere for å se hvor de ligger henne. Så. Det kan være greit en sånn funksjon der man kan rotere og move de forskjellige indeksene opp eller ned. Selve punktene de blir jo ikke forandret på, men det er liksom bare indeksene, det er posisjonene som blir endret da. Det er altså de selekte punktene de er jo nummer til hvor de finnes i lista over vertexene. Indekser, altså. Ok, det var vel det jeg hadde å vise for denne gang. Ok, thank you for watching.